Her står jeg med vår oppgraderte vinterpose med fiberfyll. Vi har mye av de samme oppgraderingene her som vi har på våre andre soveposer. Så vi har en ny fasong, hvor inspirasjonen er hentet fra den gamle damesoveposen til Helsport, som er litt videre i enkelte områder av posen, og så beholdt størrelsen i nedre delen. Litt mer romslig inni, litt mer volum, uten at du har alt for mye luft og måtte varme opp. Særlig viktig på en vintertur. Så ny fasong. Vi har valgt å beholde fotboksen som vi har hatt noen år. Det er en firkantet fotboks som er litt breiere øverst, så du har god plass til store føtter. Men det er ikke så mye volum at det er masse luft du må varme opp. Så her kan du fortsatt holde føttene dine rimelig varme. Du har også plass til å ta på deg ekstra tjukke sokker eller bivaksko eller noe sånt inni hvis du er ekstra kald på bena. Vi har flyttet glidelåsen. Hovedglidelåsen er flyttet høyere opp fra bakken. Da er den lenger unna de kalde områdene. Du får mindre sjanse for kuldegjennomgang gjennom glidelåsen. Pluss at når du har glidelåsen såpass mye høyere opp, så er den lettere å få tak i. Det er lettere å få tak i glidelåsen her enn her, hvor den normalt ville sitte. Normalt ville glidelåsen sittet i sømmen her nede. Vi har gjort det ved å legge inn en vegg på hver side av soveposen, som gjør at du får en litt mer tredimensjonal inni soveposen. Fasong, sånn at du har mer volum, uten at du har for mye volum. Særlig på en vinterpose så må du ikke ha for mye volum, for da må du ha mer luft som skal varmes opp, og så føles det kaldere. Så der finner jeg denne balansen mellom volum og komfort. Den nye hetta vår, som er mer som en jakkehette, hvor den er rett og slett litt mindre, og det betyr at du har også mindre snor som må strammes for at du skal få lukke hetteåpningen. Så også når du da drar igjen glidelåsen her, så selv når det er 8, 10, 12 minus, så kan du godt, jeg ligger i hvert fall med ansiktet åpent i kvarter 20 minutter, før jeg liksom begynner å kjenne at nå har jeg lyst til å stramme inn og gjøre det litt tettere rundt ansiktet. På en tradisjonell sovepose de siste årene så har den strammingen sittet her ute. Det betyr at du må ha armene dine ut av soveposen for å finne snora, og så strammer du, og så må du ha armen inn igjen. I den forbindelsen at du tar armen ut, så pumper du ut varm luft, og så strammer du, og så tar du hendene inn igjen, og så ligger du og hutter litt, og så kommer varmen tilbake sakte, men sikkert. På våre poser så trenger du ikke ha armene ut av hetteåpningen for å lukke hetta. Her kan du bare åpne og lukke den snora som sitter under varmeklaffen. Så her sitter snora her, og så har du varmeklaffen her. Så du er ikke ute med hendene i det hele tatt, og her kan du ligge og justere og åpne og slakke åpningen. Nå skal jeg vise det her nå. Strammer den. Sånn. Her har vi strammet igjen. Da er det natta, og du er klar for å sove godt, forhåpentligvis. Også disse vinterposene har åpning for høyrearmen, sånn at du kan lukke opp innenfra og ha armen ut, eller ekstra lufting. Den har også en skikkelig stor, god varmeklaff. Tilsvarende varmeklaff finner du også langs hovedglidelåsen. Sånn at du har minimalt med kuldegjennomgang gjennom glidelåsene. Og vi har også muligheter til å åpne for venstrearmen, og da har vi gjort det sånn at vi har 3 glidelåsglidere på hovedglidelåsen. Her er den igjen, og så har jeg 2 her nede. Vi kan bare flytte opp og lage akkurat den åpningen jeg vil. Og da kan du ha den til å ha armene ut, eller enda mer lufting, hvis du har behov for det. Alle fiberposene leveres med et transporttrekk. Dette bruker du når du er på tur. Når du kommer hjem, pass på at du lufter soveposen godt. Gjerne vrengen, la den henge litt luftig en liten dag. Det er veldig ordentlig. Og så kan du gjerne oppbevare soveposen i dette transporttrekket når du ikke bruker soveposen hjemme. Det er ikke noe problem, du forringer ikke soveposen med det.